Jeg tenker du er klar. 10 kjappe på 10. Ja. Har det vært en overnaturlig opplevelse med Gud? Ja. I Bibelen står at jeg elsket først. Hva vil det si? Alt. Kult. Jeg må si jeg var dritgod. Det kan være først. Les kommentet på. Sånn. Yes. Ja. Ser du gjennom skaperverket. En daglig kontakt med henne. Kult. Hvor hurtigt kan beskriv din tro i 3 bevegelser? Ja.